Et annet spennende verktøy å ta inn i klasserommet Civilization AR, som utviklet av BBC. Dette levendegjør historie på en god måte inn i klasserommet. Her forteller programmet at jeg må flytte meg rundt i klasserommet for å finne en overflate. Her har jeg for eksempel en overflate på gulvet. Jeg trykker da på den, og da setter jeg inn jordkloden, som da kan zoomes inn eller ut i klasserommet. Og nå kan jeg gå nærme og gå rundt jordkloden på denne måten for å lete meg fram. Veldig mye av det som å finne i denne appen er basert på at du ser hvor i verden det kommer fra jordkloden. Hvis jeg for eksempel vil gå inn på menneskekroppen, trykker jeg på den, og kanskje vi vil se på en mumie. Da tar det litt tid, og så henter den inn en mumie, som jeg da kan bestemme størrelsen på, som jeg plasserer inn i klasserommet. Og legg meg også merke til at når jeg går veldig nærme, så kan jeg gå inn i selve sarkofagen og se på hvordan mumien ser ut inne i sarkofagen. Her ligger mumien inne, og så går jeg ut og så videre. I denne appen så finnes det utrolig mye. Vi har muligheten til å lese om dette her. Vi har også lest opp tekst hvis det nødvendig. Vi har muligheten til å ta bilder av mumien, for eksempel i klasserommet. Så jeg tar et bilde her nå. Og så får jeg det lagret og kan bruke det til etterarbeidet med elevene. En app som absolutt anbefales, Civilization AR fra BBC.